Precis. Tippa det gör. Ja, kärting. Nice. Ja. Boom. Black Wolf bare... special har jeg kalt det siden vi skal handle om miljø. Ja, Black Wolf. Vi var vel litt for gammel for Black Wolf, men i hvert fall jeg. Dere var kanskje midt i målgruppen. Nei, jeg tror det kom litt. Jeg tror jeg var litt så gammel, og det ble en stor greie. Ok, skal vi bare begynne, Lars? Da trenger ikke vi to å ta opp lyd. Vi trenger ikke det. Det er jo genialt. Det kjører vi på. Har du fått ny gardin? Nei, det er bare at kameraet plukker opp gardinen. Jeg vet ikke hvorfor. Du har glemt å lukke skapdøra di bak det. Ser litt rotet ut. Har senga, er den redd opp? Nei. Men Lars da, du vet at det skal sendes på interweben. Det går helt fint. Ok, da begynner vi. Velkommen til Lolbua episode 251. Vi fortsetter vår trilogi. Dette er siste episode i en trilogi om fremtiden. I episode 248 så snakker vi om apokalypsen. Hva vil skje når verden går under? I episode 249 så snakker vi om teknologi. Hva byr fremtiden på av kunstig intelligens, krig og så andre fæle ting? Og nå skal vi ta kanskje den viktigste delen av fremtiden, nemlig miljø skal det handle om i dag. Jon Cato heter jeg. Jeg har med meg min dommedagsmakker Lars. Hallo. Har du kommet deg etter siste forrige episode der du vel fant ut at det var ikke noe håp? Ja, det var mest deprimerende sendingen vi har hatt. Våres orakel Frank Tore kom bare med dommedagsting, enten det gjaldt lokale forhold på jorda eller ute i verdensrommet. Så jeg regner med det blir en glassending i dag da. Ja, for nå skal det handle om miljø, og alle vet jo at det går så det suser. Det blir varmere og varmere i Norge. Vi har snart sånn syden. Vi trenger ikke å dra til syden snart, fordi det blir sol hele året i Norge, skal vi tro miljøforskerne. Og vi har fått med en meget god miljøforsker, Steffen Kalbekken. Du er med oss. Velkommen skal du være. Jo, takk skal du ha. Det heter klimaforsker, er det ikke det? Miljøforsker, det er noe annet. Det er noe annet, sikkert. Miljø er mye andre ting som vi ikke jobber med. Da. Miljøgifter og kjemikalier og naturvern og andre ting. Vi er mest på klima. Ok. Klimaforsker, Steffen Kalbakken, som jobber ved Cicero. Det høres ut som en sånn siciliansk mafiafamilie. Er det støttet av mafian? I hvert fall italiensk opprinnelse, da, på navnet. Det er vel den gamle romerske poeten og politikeren Cicero, som det kommer fra. Så det er en romersk eller italiensk forbindelse. Fint skal det være når man er i akademia, da skal det liksom være røtter tilbake til. Ja, det er aller viktigste, det er en god forkortelse. Du finner hva det skal stå for først og etterpå om du fyller inn hva lorene. Nettopp. Vi skal få høre mer om miljø og klima og hva fremtiden bringer av klimaendringer, hva vi må gjøre for å tilpasse oss, hva vi kan gjøre for å forhindre det, og hva dere driver med nede på Cicero. Uttaler det riktig? Jeg bruker det Cicero, men ingen er sikker siden det er latinsk, og ingen som snakker det lever lenger. Cicero, miljø, klimaforskning. Italienerne sier Cicero. Da sier vi Cicero her. Men før det så skal vi gå gjennom vår faste sendeplan, og det første vi bruker å gjøre er jo å snakke om hva som har skjedd siden sist. Lars, har det skjedd noe bortsett fra at du har fått en grønn, fin militærkeps? Jeg har fått en ny sveis. Jeg har fått så lite hår ut at av og til står bare håret alle veier opp. Så derfor fant jeg det nødvendig å putte på en caps i siste liten. Så det er det som ligger bak det. Nei, det siste, jeg har begynt å gå på ski, og jeg har bare sånn gamle drittski, så det har vært skikkelig plagsomt, men det har vært så fint vær, så jeg vil spørre dere, har dere kjøpt ski det siste, og be hvordan ski skal jeg kjøpe for liksom å få litt gli og litt sånn action. Jeg har hørt snakk om felleski. Du er jo en naturens mann, Steffen, har du noen gode råd? Jeg har felleski, det er de nye skiene. Det var julegaven jeg og kone ga til hverandre i fjor, som jeg klarte å få kjøpt i sånn oktober i år, eller altså 2018, som jeg rukker å bruke en hel gang. Virker lovende, men det er kanskje litt tynn grunnlag for å si. Det håper jeg at jeg skal slippe å smøre og stå der med klister i påsken og sånt, da, at de fikser alle forhold.
Ja, for det er sånn dusk under på midten, og du skal liksom slippe å smøre. Men tror du det funker i Folkeparken? For det blir mest liksom, mest der da. Ikke noe sånn opp på fjellet. Det er kjent det jo da, at når du tråkker ned, så tar den fellen nedi og gir deg feste, og så når du glir, så løfter den opp i midten, og du sklir på det som ikke er fell på. Ja. Tror du det funker greit? Tar det som en terning av 6 fra Steffen. Han ser på en hel tur på en, i hvert fall 8 kilometer, så var det bra. Jeg går litt på ski når vi er på fjellhytta vår, der vi bruker å ha hytteepisoden, Lars. Men mine ski er de, de har hatt siden jeg var 19 år, altså de er 25 år gamle nå. Det er sånne smørefiri glassfiberski eller noe sånt, så de sklir hverken frem eller bak. Og det er helt, jeg har dratt pulk de siste 10 årene på skitur, så jo mindre skli, jo bedre, spør du meg. Så du må, jeg har null peiling på ski. Det er sånn Zelda-symbol på de, det er trekantene. Fischer, var det ikke de som hadde Fischer, det? Fischer er det vel, ja. Ja. Nei, men jeg har jo det der smørfri jeg går på nå, og det funker ikke. De er sikkert 25 år gammel de også. Så, ja. Det, ja. Nei, men du har jo vel råd til å oppgradere skiutstyret ditt? Ja, jo da. Jo da. Jeg skal gjøre det. Du får gjøre det. Jeg har jo kjøpt Tesla siden sist. Nå har jeg endelig fått en Tesla Model 3 som jeg har gått og ventet på et par måneder, så... det er mitt bidrag til bedre klima og miljø. Nei, da har jeg fått prøve å kjøre Tesla nå i noen dager. Det var en veldig artig bil å kjøre. Det jeg var mest spent på, i og med at vi er i fremtidstrilogien i Lulbøen, og var jo selvfølgelig autopilot og autostyring og sånne ting. Så jeg har hørt mye rart om at det funker. De fleste sier at det funker bra da, men jeg var jo veldig skeptisk når jeg satt på autopiloten første gang og kjenner rattet begynne å styre seg selv på motorveien med masse biler foran og bak. Og det går sånn det suser. Nå er jeg helt trygg på den autopiloten. Hver gang jeg kjører ut på ringveien eller motorveien, så setter jeg den på, og så lener jeg meg tilbake. Så må du liksom ha en hånd på rattet, fordi det er ikke lov å kjøre bil uten hender på rattet. Så jeg har en hånd på rattet, bare hviler nederst på rattet, og bilen svinger og kjører, og det har ikke vært noen farlige situasjoner. Den gasser opp og ned, og så hvis jeg vil kjøre skifte fil, så bare blinker jeg til venstre, og så finner den et tidspunkt, og så skifter den filen av seg selv. Utrolig, når jeg kjørte inn til sendingen nå, hadde jeg vært nede i byen, kjørte hjem, var det mørkt, neonlys, og så hørte jeg på noe futuristisk musikk på radioen, mens bilen min kjørte av seg selv hjem. Da følte jeg meg som jeg var i cyberpunk-fremtiden mer enn noen gang før, altså. Det høres veldig skummelt og veldig dumt ut å la en 2-tons bil bare kjøre av seg selv, altså. Ja, men statistikken viser jo at ulykken som Tesla Model 3 er involvert i, det er nesten ikke ulykke når du har autopiloten på. Det er jo mye mer ulykke når du kjører med autopiloten av. Og de ulykken der autopiloten er på, så vidt jeg har skjønt, så er det jo en eller annen gærning som kjører rett i det. Altså, det er jo ikke bilen som klikker, det er situasjoner som er der andre sjåfører skaper farlige situasjoner. Ja, ok. Har du Tesla, du, Steffen? Nei, jeg er elbil da. Det må jeg nesten ha med den jobben her. Jeg er en Nissan Leaf, men ikke Tesla. Ja. Men det er bra modell 3 begynner å komme ut. Det er mange som venter lenge på den, men det virker det som at når jeg begynte å se de første dukker på veien her, det virker som det kommer ganske mange. Ja, jeg tror de har klart å levere ut 2000 så langt, så det er et forrykende tempo. Når jeg var hentet på Lillestrøm, så leverte de vel ut 20 i timen eller noe sånt. Det var vel målsettingen deres. Så det var en sånn fabrikk av utleveringsfolk som bare kom og loset deg inn og gikk gjennom bilen med deg og ut. Ja, det kan gå litt fort. Jeg var på en ladestasjon i går. Jeg hadde ikke helt nok batteri til å komme oss hjem. Jeg måtte vente litt, for det stod en helt fersk Tesla Model 3 foran oss, og ante ikke hvordan han skulle få ut igjen kontakten. Han hadde plugget i, og så hadde et eller annet måtte gjøre for å få den ut igjen, og ante ikke hva. Det er bare å trykke på skjermen inn i bilen, eller på mobilen. Ja, det hadde han ikke oppdaget. Han fikk hjelp av en annen Tesla her. Han sto fast der. Du må trykke på skjermen eller mobilen, var det? Ja, fordi greia er, når du lader de der kablene, de der, hva heter det, Model 2-kablene, eller de type 2-kablene, de låses fast i bilen. For hvis de ikke gjør det, så driver folk å stjæle de. Altså setter du bilen på lading, og så kommer du ut, og så er kabelen borte. Så du må låse den opp. Og det kan ikke være en knapp
på bilen eller kabelen for å gjøre det, for da kan jo folk bare låse den opp og ta den med seg. Så du må liksom gjøre det enten inn i bilen eller via mobilappen. Så jeg låser den jo opp via mobilen. Ok. Ok, det var mitt glad og fløyd ny Tesla-eier. Og det var ikke bare å vente på den Teslaen, for hvis du går inn på sånn elbilforum og sånn, det her er verre enn iPhone- og Android-krigen. Den der, det er en eller annen sånn der hat mot Tesla, blant andre, eller blant enkelte utvalgte elbileiere som gjør alt de kan for å sverte Tesla, og bare sprer videoer og lager sånne sjokkvideoer om hvor skandaløst dårlige bilene er, og dårlig ditt og datt. Og hvis du leser deg opp, sånn som jeg gjorde, følte mye med på forum i uken før utlevering, så tror du jo at du skal få noe sånne drit som ikke fungerer i det hele tatt. Så, men det var, jeg har vært fornøyd så langt. Frykten ble til skamme. Litt misunnelig, men jeg er jo den mest miljøvennlige av alle her, har ikke bil. Ja. Du har ikke bil, men du flyr på styremøter hver helg omtrent, så vi kan diskutere hvor miljøvennlig du er. Steffen, hva har du gjort i det siste? Hvordan har din vinter vært? Jeg har faktisk syklet til jobb nesten hele vinteren, så det er vanskelig å overgå. Bortsett fra en sykdomsrunde i februar, så har jeg syklet nesten hver dag. Ellers er det T-bane, så den er... Ja. Det er vi i samme båt, for det er jo det jeg gjør. Det er jo min kone som skal kjøre Teslaen til jobb. Jeg sykler jo. Velkommen til NM i hvem som er mest miljøvennlig. Ja, det skal vi finne ut i løpet av programmet. Men da skal vi høre på litt musikk, og så skal vi snakke om hva vi har spilt siden sist. Der ser jeg Steffen bare fikk panikk i øynene, så nå har du 2 sekunder på å tenke ut om du har spilt noe dataspill de siste uken, månedene, årene. Altså, du må gå så langt tilbake som du ønsker. Kan du ha spilt brettspill også? Ja, det kan du ha ta med. Vi hører på musikk. Og så, det her er bare sånn... Ja. Er vi på Twitch forresten, Lars? Ja. Jeg følger med. Chatter med folk. Koser meg. Ja. Hva har vi spilt siden sist? Vår mest faste spalte av alle, tror jeg. Vi kommer ikke utenom den siden vi er en spillpodcast som... Etter hvert handler om mye annet enn spill også. Men Lars, du, hva er det du har drevet med siden sist? Ble du inspirert av forrige ukes sending og dommedagsprofetiene og fremtidsdystopien? Ja, så jeg hever meg rett på krigsspill, atomvåpen på avveie i Call of Duty Modern Warfare Remastered, som jo er gratis nå for tiden på PlayStation Network. Ja, og det var litt morsom callback. Det er jo... det første sånne bra Call of Duty-spillet, sånn moderne av dem. Hva det heter? De her Vince Zampella, de her som nå lager Apex Legends. Yeah. Det er jo de som lagde det her. Mm. Så jeg er veldig, veldig fornøyd. Det er ikke alt som fungerer like bra i dag som i 2007. Det er jo, hva det blir, 12 år gammelt spill. Mm-hmm. Blant annet sånn her, du driver og flyr et Hercules C-130 med sånne enorme kanoner, og så bare skyter du vilt ned i en sånn landsby. Det eneste du ikke får lov å skyte på, det er dine egne tropper og en kirke. Resten av landsbyen fritt vilt, bare skyt vilt, så lenge du ikke dreper dine egne eller fornærmer Gud. Så det tror ikke jeg hadde gått helt i dag da. Men spillmekanikken og liksom action-scenene og sånne ting fungerer veldig bra. Jeg har ikke kommet så langt som at jeg har spilt multiplayer. Jeg er veldig spent på hvor mange det er som driver å spille multiplayer akkurat nå. Men jeg er veldig fornøyd med det de lagde baki der. Det er veldig mye, likt fra moderne sånne skytspill. Hvis du sammenligner Titanfall 2, som er det siste lignende spillet de lagde, og Call of Duty 4 Modern Warfare, så er det veldig mye som ligner. Det vil jeg si. Ja, hva var det som fikk deg til å spille det, i stedet for Anthem og alt mulig annet du har liggende? Nei, jeg hadde besøket en kompis, og så er det jo veldig gøy å drive og gi fra seg styrestikker hver gang du døver, så gir du han videre. Og så var jeg litt sånn interessert i å se hvordan spillet har holdt seg, og jeg må si, handlingen er jo fremdeles drit. Jeg klarer jo ikke å huske noe av det som skjer. De er rundt omkring, det er han der Soap McTavish fra SS, og så er han der Sergeant Jackson, eller hva han heter, fra USA, som fær rundt i hele verden, liksom fær hit og dit og jager etter noen folk med noen bomber og sånne der, og
Det er handlinga, det bare går inn i ene øret og ut det andre. Så det er liksom, det funker ikke så veldig bra. Men jeg synes det er ganske variert. Og så har du et dritbra level. Det har holdt seg sinnssykt bra. Det er sånn sniper-level fra Tjernobyl, hvor du går rundt i sånn øde landskap og øde lekeplasser og sånt, hvor jeg vet ikke helt hva de gjør, de er skurkene, aner ikke hva de gjør, men vi må gå og snike i sånne ghillie suits, sånne der drakter dekket av løv og gress og sånt, og snipe litt her og der. Så det synes jeg var kjempegøy. Og grafikken i remasteren er bra, og musikken er helt ok, og alt det der, så jeg anbefaler, hvis du får det gratis på PlayStation Network, så er det absolutt ingen grunn til å ikke spille det, men jeg vet ikke. Og så er det litt tortur selvfølgelig. Det var kult i 2007. Men så føler jeg at det har skjedd ting i spill som gjør at mye av det som passerer der ikke ville passert i dag. Ok, spesielt ok. Spesielt der kvinner og barn fra 3 kilometer unna. Det holdt seg veldig dårlig. Ok. Jo, takk for det. Er det sånn, du elsker jo å se råtne gamle filmer fra 80- og 90-tallet. Er det sånn at det føles... Er det begynt sånn på spill også, at det her er akkurat gammelt nok, at du føler at det her bringer deg inn i denne komfortzona di? Du stenger deg jo inn i den gamle driten. Da føler du deg at du er 15 år igjen, og at fremtiden er foran deg. Er det sånn du føler det her også? Jeg liker psykologiseringen. Det er ikke helt likt. For å få den der gode 80-tallsfølelsen, så tror jeg må gå tilbake til noen Commodore og Amiga og sånne der. Ja. Det er alt for bra det her. Det er jo remaster. Det ser jo av og til forveksling ut likt som et moderne spill. Det gjør det. Ok, ok. Steffen, hva vil du dra frem? Jeg måtte tenke, du gav meg litt tankepøys her. Siste dataspill. Jeg er ganske sikker på at det var Civilization en gang på 90-tallet. What? Så lenge siden? Problemet er at jeg liker veldig godt å spille. Men jeg oppdaget at jeg slukte i alle tiden. Når jeg satt og skulle gjøre skolearbeid, jeg kan komme det, eller man begynte å studere, eller hva det var. Så det bare tok tida. Det var et av spillene som bare kunne... Jeg kjente one player, du kan sette deg, hver gang du trenger tid, langt ut i ratta, ingen grenser, du kan bare fortsette. Så da fant jeg ut at det her funker ikke. Det kan bare sluke all tilgjengelig tid. Så jeg slettet det og har aldri installert noe nytt spill. Så vi tar brettspill i stedet. Ja. Har du ingen spill på mobilen heller? Det du sier, jeg har aldri spilt World Feud, eller? Jo, det er rett faktisk på mobilen. Akkurat World Feud og sikkert noen få andre. Angry Birds. Det ligger noe sånn kabal og andre ting som ligger der standard. Okay. World Feud har jeg spilt. Men ta brettspill i stedet. PC-spill. Brettspill, for da er det ikke så lenge siden. Jeg liker jo å spille. Det er bare at jeg må passe på at det ikke tar all tiden. Så vi har en vennigjeng fra Arstad som bruker å møtes en gang i måneden, som legger den første lørdagen hver måned og har en hel kveld, en hel spillkveld. Så jeg prøvde å tenke om hva var sist brettspill, for sist kan være faktisk poker, men jeg lurer på det siste brettspillet var vel kanskje Puerto Rico. Ja, for jeg har fått en liste her over ting. Jeg måtte gjøre litt research, vi møtes jo ikke så ofte, så jeg fikk høre at Dead of Winter, Eldritch Horror, Puerto Rico som du nevner, Ticket to Ride, Formula D, og så videre. Og så sier han også at du har vel kanskje også utdanning i spillteori. Jeg vet ikke om det stemmer. Ja, det stemmer. Det er ikke akkurat denne typen spill da. Det er mer sånn innenfor økonomi, statsvitenskap, strategisk tenking. Ja, jeg har en kurs i det. Okay. Det hjelper i Puerto Rico. Puerto Rico er jo veldig bra da. Det er jo en klassiker innen brettspill og har en del sånn spillmekanikker som liksom mange har kopiert i ettertid. Ja, det er en klassiker, men det er egentlig den største klassikeren. Den vi har spilt mest i denne gjengen er jo Settlers of Catan. Ja. Det er en virkelig klassiker. Den blir aldri kjedelig. At du stokker om brettet på nytt hver gang. Det er såpass mange ulike strategier at den... Det er egentlig ganske mange år vi kjørte den nesten hver eneste gang vi møttes. Ja. Men jeg tror kanskje ikke alle har spilt Puerto Rico, kanskje. Det er ikke så berømt, kanskje. Det er så vanskelig å selge det, fordi du skal liksom selge varer og kjempe om å få shippa de, og det er ikke veldig spennende pitch. Det handler om å holde en flyt gående. Du har noen kolonister du kan sette ut hver gang. Du må fylle opp brettet ditt med ulike typer produksjon, om det er kanskje type del, om det er mais og bomull og sukker ulike ting du produserer. Som også har en flyteform å få utverden, få selv dem, få dem inn på noen skip som går og går, hver gang skipet er fylt opp. Så det er en sånn
egentlig et nok så komplisert spill, da, for det er ganske mange ting å passe på, men best handler liksom å holde den flyten gående, da, at du bygger det opp, får opp et lager for å produsere ting, får av gårde. Det er veldig sånn, du vinner ikke være fantastisk på en ting, du vinner at du ikke tabber det ut på noe. Men det er typisk sånn optimaliseringsbrettspill, der du prøver å optimalisere, du har vel bare en 20 trekk eller noe sånt før det er ferdig, 10-15 trekk kanskje, før det er ferdig. Så du må optimalisere flyten din, og så må du håpe at de andre ikke gjør det samme som det. For da må du liksom endre på planene dine. Så det er, vi har spilt mange sånne brettspill på hytta. Det er kult det, kult det. Det er litt, kanskje litt lite sånn spiller, jeg liker brettspill der man kan drive mer direkte og konfrontere hverandre og ødelegge for hverandre. Men... ja. Det er veldig mye, da. Det er noe jeg har sett lyst til. Du handler, og det er det jo, ok, du inngår noen dealer, du kan forhandle, du kan underby i andre, og ikke minst, du kan begynne å boykotte. Når noen nærmeste er å vinne, så kan du begynne å boykotte, og sånt. Det gjør at liksom alltid holder seg litt nærmere, liksom. Det er sånn strategier og sånne ting, allianser og sånne ting kan være der. Yes, Settlers og Puerto Rico. Jeg har spilt dataspill siden sist. Jeg har spilt et helt nytt indie-spill som heter Wondersong, som er fryktelig charmerende plattformspill der du spiller en bard som skal redde verden ved å synge. Så du kan gå rundt og så kan du synge, den høyre spaken er 8 ulike noter da, så du tar den i forskjellige retninger, så sier du sånn opp og ned, du kan drive og lage egne melodier, så alt det er synket med bakgrunnsmusikken, så uansett hvor du tar det i spaken så synger han med melodiene som går i spillet. Så bare det i seg selv er charmerende nok. Men så skal du bruke disse tonene til masse. Du møter en fugl, og så synger han tre toner, og så må du herme etter de tonene, og da følger fuglen etter deg, og den fuglen hjelper deg å hoppe høyere. Og så har du andre puzzles der du skal stå på sånne planter, så du må styre med sangen din for å komme deg opp på plattformen. Du har spøkelser som skal bekjempes. Det er sånn Simon Says-opplegg der du må... Spøkelsen sier sånn, og så må du synge akkurat det samme. Det er bare supersjarmerende plattformspill. Det er litt sånn morsomt start over det første som skjer i spillet, at du finner et sverd, og så plukker han opp det sverdet, og så ser du at han er veldig ukomfortabel med det sverdet. Du kan liksom holde det i 8 retninger, men uansett hvor du holder det, så er det sånn, han går og stresser. Altså, første monster du møter prøver du å slå med sverdet, og bare mister du det. Så da begynner han å synge i stedet. Fordi det er liksom sangen som er hans våpen i verden her. Så jeg ble veldig, veldig charmert av det spillet. Wondersong heter det. Også, hvor du spiller det? På Steam fant jeg det. Jeg vet ikke om det er noen andre steder. Men, hvem er det som har lagd det, vet du det? Nei, det var, jeg hadde aldri hørt om de. Jeg bare så leste en anmeldelse av det, så synes jeg det hørte spennende ut. Ok. Men det jeg har spilt som er mer inne i tematikken nå, er jo det nye Metro-spillet 2033, eller hvor de er kommet, 43, husker ikke. Det nyeste Metro-spillet til, som, det som ble så mye bråk med, fordi det ikke kom på Steam, men på Epic Game Store. Og det er jo det tredje spillet i en russisk serie som handler om at det har vært atomkrig, og det var opprinnelig bok da, at de overlevende i Moskva, de har liksom forskanset seg inne i det gigantiske undergrunns T-banenettverket de har i Moskva. Og det blir ulike faksjoner, det blir liksom nynazister og kommunister og alt mulig som kjemper mot hverandre. Så det første spillet foregikk jo nedi der, og så det andre spillet så var det litt mer ute i byen. Og i det tredje spillet her nå, så fer man faktisk ut av byen. Man finner et tog ganske tidlig i spillet, det blir noen kamp og krig, og så ender man opp og det tar toget da, som skal langt østover i Russland da, til der det visst nok bor ganske mange folk utendørs. Og er en sånn koloni med overlevende. Så det er jo helt vanvittig bra grafikk på PC. Jeg spiller jo med disse raytracing-effektene som du får med de nye Nvidia-kortene. Så da blir det veldig livaktig lys fra sol og måne. Da. Jeg tror det jukser med inndørs lys, for det blir for mye lyskilder og balansere alle skygger og effekter oppå. Men hver gang det er sånn der sol
scener utendørs eller inne i fabrikker som er ødelagt med sola som kommer inn gjennom vinduet og sånn. Ser helt smashing ut. Og så er det mye mer åpent enn jeg hadde trodd, for de andre spillene har vært veldig sånn linære, altså litt sånn som de gamle Half-Life-spillene, at du går liksom en sti, og så kommer du til et rom, og her skal du skyte, og så skal du gå videre, og så går du ned til en elv, og så kjører du en båt frem, og så går du land på en kai. Men så er det liksom, du kommer til et stort område, og så er det en sånn der befolkning der oppe, så er det en fabrikk sørover, og så er det en bro der, og så kan du liksom gå rundt og utforske litt på egen hånd, og gi et mye større kart. Så det hadde jeg ikke forventet, at det skulle være sånn open exploration-aktig. Ja. Det heter forresten Metro Exodus. Metro Exodus heter det. Men vi kommer jo å spørre, det handler jo om atomkrig og sånt. Hvor mye forskning går, er det på atomkrig og hvordan klima blir etter det? Eller tenker man bare... Det som er kjent er jo det de kaller atomvinter. At sprenges for mye samtidig, så har du alt mye partikler opp i atmosfæren som reflekterer alt ut, og det blir iskaldt. Ingen matproduksjon, ikke noe trivelig sted å være. Det, sånn er det vel i spillet også. Det er, vel litt, det er jo konstant vinter i spillet, ja, men det er jo ikke, det er vel minus 10 eller noe sånt, så det er jo ikke verre enn en nordnorsk vinter. Så du ser lyst på atom postapokalypsen. En mild nordnorsk vinter. Ja. Nei, men det, jeg ble overraskende oppslukt i det spillet, fordi jeg opprinnelig hadde tenkt at jeg ikke egentlig noen lyst til å spille et singleplayer FPS-spill. Jeg spiller Apex Legends, jeg spilte en del Anthem. Jeg gleder meg veldig til Division 2 som kommer neste uke. Men så tenkte jeg, ja, får vi teste det. Jeg likte jo de forrige ganske bra, og jeg likte det mye mer enn jeg hadde trodd. Veldig mye skripta, scener og dialog og alt mulig sånt, men det funker. Og så spiller jeg det jo med... Mange som har klaget på dårlig voice acting, men det er jo bare å velge russisk og engelsk tekst, så har du jo løst det, fordi da høres alle mye sintere og barskere ut med en gang. Ja. Enn den der alle var mye crafting, var det ikke det? Du må liksom bruke ressurser og bygge ting, og at det skulle være litt kjedelig, hørte jeg noen si. Ja, det er jo limited med ammo og sånne ting, men forløpig har ikke det vært så plagsom det crafting. Men det er akkurat som Last of Us og alle de spillene, at du finner sånne deler overalt. Men det er så vidt. Det jeg ikke liker i sånne spiller ofte, det er at du går inn i et rom, og så blinker det på en hylle. Her er det en ting, og så blinker det på en sånn skuff. Her er det en ting, men det er det ikke her. Så det blir faktisk belønnet for å utforske ordentlig, for jeg har funnet sånne her skatter og ting her og der. Det er faktisk litt sånn glede å finne de tingene på egen hånd. Alright. Jeg skal fremdeles ikke spille Metro Exodus, men for de som liker serien, så høres det ut som en ting å ta seg til. Da spiller vi musikk. Nå kommer den store gjestespalten. Er du klar, Steffen? Ja. Klimakrise. Er det bare oppspinn? Er jorda flat? Er Donald Trump en robot? Det er lite av det her du egentlig kan svare på, Steffen. Men akkurat om klima så har du en del kunnskap. Og vi, jeg og Lars, vi har begge vært journalister. Lars er fortsatt fanget i journalistmyra. Jeg kom meg ut i tid. Så vi er vant til å være undersøkende og konfronterende med våre intervjuobjekter. For eksempel på E3 for 3 år siden så satte Lars noen skikkelig konfronterende spørsmål til Cliff Bleszinski. Spurte hvorfor han var en douchebag. Ja. Hvorfor er du en douchebag, Stefan? Jeg var svar... Det er en litt sånn. Paul Bang Hansen sin åpning når han skulle intervjue filmregissører var ofte your movie was terrible, why did you make it? Det var en meget god introduksjon, mente han da. Men vi skal høre litt om klima her. Er det noen gode... Vi kan høre litt om hvordan bakgrunnen Steffen er, og ja, det kan hvordan gjøre. Ble forskningsleder. Det er jo du sjef for alle forskerne, er det det? Nei, for en gruppe. Det betyr nok at tilsvarende avdelingsleder eller noe sånt. Det er ikke en sjef for alle forskere. Det er faktisk så mange som er 8. Vi var 4 den neste tiden, men det er faktisk blitt 8 grupper til sjefer. Nei, altså, jeg startet egentlig ganske naturvitenskapelig. Jeg startet en som kalles miljøvitenskap, som er ganske bredt på kjemi, fysikk, økologi, hydrologi. Altså mange av de naturvitenskapelige fagene som har noe å si om noe nytt om miljø. Spørsmål, bredt. Så på mastergraden min så var det fortsatt vitenskap, men også miljøøkonomi.
Og så var det, det gikk lenge med da. Han var helt på strålplanet, tok en doktorgrad i samfunnsøkonomi. Så har jeg gått fra en ganske sånn ren naturvitenskapelig bakgrunn, mer, mer over i økonomi, og nå er jeg økonom og jobber også med andre samfunnsvitere, altså statsvitere, sosiologer og andre fag. Mm. Så en ganske sånn bred bakgrunn som passer godt inn i klimaforskningen, for at det er et ganske sånn bredt og komplekst saksfelt. Ja, så handler det mer og mer om økonomi også, sikkert. Dessverre, kanskje vi nå sier. Men som Jukat sier, vi har knallharde spørsmål. Og første, er det noen gode spill, eller generelt spill, som du vet som handler om klima? Jeg synes ikke det er så veldig mye, men det finnes sikkert noe der ute. Kan vel noen av ene som er som bakgrunn. Jeg kjenner ikke til, som sagt, kutte ut dataspill fordi jeg likte det før godt. Og brettspill, så det er egentlig ikke jeg kjenner til der. Hvis dere går til film, så er det litt lettere å ta. Der har du litt mer å ta av. Men på spill, ingenting jeg umiddelbart kan tenke på. Jeg tipper det bakgrunnen del. Mye sånn apokalyptisk, så er det noe sånn generell bakgrunn på at det ble for varmt, eller det ble for kaldt, eller noe skjedde, det ble ulevelig på planeten. Jeg mener å huske for eksempel sånn som SimCity. Hvis du bygde for mye industri i nærheten av boligområder, så gikk levestandarden ned, og folk ble sykere og sånne ting. Var det ikke sånne enkle ting for å vise konsekvenser av dårlig byplanlegging? Og også tror jeg de nyeste Civilization-spillene har en sånn der klimaaspekt med du kan fucke opp klimaet hvis du er for egoistisk og grådig. Uten at jeg skal si det først. Civilization igjen da. Det er en faglig grunn til å gjøre det. Ja, se der. Absolutt. Nå blir hektet på nytt. Det var noen som tipset om det. Skal vi se, han Christian, vi har jo en lytterspalte siden dere nevnte det, så sier han ny expansion i Civilization 6, som har fokus på fossil og bærekraftig energi, isen smelter, havet stig, del av riket ditt synker under vann, det er mer stormer, og så videre, sier han. Så det er bare å kjøre på med Civilization 6. Som kjøpt og betalt av klimaforskeren, den utvidelsen der. Ja, det ble dyrt for oss den der. Og så nevner du film. Et nytt hardt slående spørsmål. Mad Max, Waterworld og så videre, hva er de mest underholdende eller beste klimafilmerne? Hvis vi først skal ta liksom, fiksjon og liksom, litt action, har du noen favoritt der? Det er jo mange der bare sånn i bakgrunnen, du vet ikke helt hva som har skjedd, men du har en annen som det. Ja, den gjør så det Interstellar for eksempel. Det er noen antydninger om at det er noe klima et eller annet som har gjort at det ikke er så levelig på bloden lenger. Men så litt mer, de som er litt mer direkte om klima av disse rollefilmerne, så er den første er egentlig The Day After Tomorrow. Der New York freezer over på noen sekunder. Så den er ganske langt ut på vidden når det gjelder rent sånn naturvitenskap, om det skjedde eller ikke. En mye nyere da, som er fortsatt usannsynlig, men veldig mye nærmere noe som kunne skjedd, er jo Geostorm. Der man har store klimaendringer, det er veldig sånn eksplisitt at det er klimaendring det handler om. De har klimaproblemer, og så har man skutt opp et nettverk av satellitter som egentlig skal reflektere solstrålinger for å kjøre til kloden på en måte, et sånt nettverk av det, og så er det min da. Det blir noen utfordringer med det systemet da. Men det handler egentlig om en løsning på klima som man snakker om. Det er ikke høyt på agendaen, det er veldig mange som motstander av det, men det man kaller geoengineering. Altså, nei, vi skal ikke kutte utslippene, vi trenger ikke tilpasse oss, vi sender noe opp i rommet som fikser det for oss. Det er alt fra svære speil som reflekterer solstrålinger til å spre opp partikler i atmosfæren som reflekterer strålinger der. Alt fra et vanlig sjøsalt eller ulike solforbindelser og sånt. Også mer crazy ting sånn, som å gjødsle verdenshavene med jern, sånn at du får svære algoplomstringer, så binder de masse karbon, CO2 fra lufta, og så synker den ned i havet, så har vi sugt ut CO2 av atmosfæren. Så liksom den typen sånn, litt mer ekstreme løsninger, det som kalles geoengineering. Og filmen handler om det da. Så det er... Ja, Geostorm er fortsatt et godt stykke om det jeg tror jeg kommer til å oppleve noen gang. Men mange har ikke nærmere noe som kanskje enn de fleste andre filmer til. Det er den dere ser når det er fredagspils på kontoret, så setter dere på Geostorm og tar en øl og bare slapp av. Altså, ja. Jeg får det med Day After Tomorrow. Jeg må være den eneste filmen der en klimaforsker er helten da. Så det er jo bra med Day After Tomorrow. Det er forklaringen. Ja. Ja. Veldig bra. Det er jo mye klima- og miljøengasjement, i hvert fall i Norge har jeg inntrykk av at det står på plakaten. Sånn som i Oslo så har vi jo Miljøpartiet De Grønne som nærmer seg 10%, og det er mange
av partiene er opptatt av miljø, i hvert fall hvis du går litt på venstre sida. Og også kjendiser, for eksempel Sophie Elise er jo på korstog mot palmeolje. Er det så jævla viktig om vi bruker palmeolje eller ikke? Er det krise om vi spiser disse påskeeggene? Det er egentlig ganske greit å droppe det, en for at det finnes masse gode alternativ. Det kjenner at du ikke kan lage maten uten å bruke palmeolje. Og det innebærer ganske mye nedhogging av regnskog. Så det er en ganske grei ting å droppe. Mange ting er vanskeligere. Det er mye vanskeligere å be folk om å levere og kjøre bil. Hvis du har unger, jobb, skole, butikk spredt utover hele byen, så er det ikke alltid så lett. Men jeg som kjører elbil... Men palmeolje er ganske mye greier å unngå. Men jeg som kjører elbil, jeg kan da spise palmeolje i elbilen. Det er bare litt slemt. Hvis du for eksempel kjører dieselbil og spiser palmeolje, da er det jo mye slemmere. Ja, det er faktisk en morsom liten ting i forskningen som heter single action bias. Hvis du har gjort en ting, så tenker du, ja, du har gjort en innsats, så trenger jeg ikke gjøre mer. Ja, for eksempel, ja, jeg har kjøpt elbil, da kan jeg spise Arstevin og palmeolje, jeg kan spise Gran Canariaen hver uke, jeg kan gjøre hva jeg vil. Kunne jeg ikke få ha den gleden, den gode samvittigheten, lenger enn 3 dager? Hvorfor måtte vi ha Steffen som gjest? Nei, det er jo noe absolutt viktigste du kan gjøre som enkeltperson, er jo å ja, la oss gjøre det aller beste, ikke ha en bil. Men når du først har bil, så er jo elbil klart bedre enn bensin og diesel. Ja, takk for det. Vi hadde en gjest i forrige uke, Frank Tore, som kom med mye doom and gloom for fremtiden. Han sa jo at vi var alt for mye folk på jorda, og så er her at fruktbarheten i Norge er jo på tur ned. I dag så føder hver kvinne 1,56 barn i snitt, og jeg tenker jo da at det her bør vi juble av. Noen sier at det er et stort problem, men sånn miljømessig så bør vi kanskje bare bejuble ned avskogingen av befolkningen, for å si det sånn. Er du enig? Ja, det er jo mye lettere å ha en bærekraftig klode hvis vi er færre mennesker. Jeg ser på ingen måte at vi skal kutte ned antall mennesker, men det er positivt at veldig mange land har nådd toppen i befolkningen, og at befolkningsveksten er på nedover. Norge for lenge siden. Kina gjorde det med sin ettbarnspolitikk. Etter hvert som land blir rikere, så er det ganske sterk venstre at folk får færre barn, og så snur det. Og det er da positivt, for hadde det vært noen flere milliarder, så hadde det vært enda vanskeligere å få ned utslippene og redusere alle påvirkningene vi har på økosystemene i verden. Men hvor mange burde vi være, synes du, hvis du fikk velge? 1 milliard, høres det greit ut? 1 milliard hadde vært bedre enn 9-10-11-12 som vi er på en måte. Men nå må jeg vel frykte med hvordan man snakker om det. Det handler ikke om at man skal bli færre. Ingen som finnes i dag skal fjernes. Men du kan snu på det og sagt at hadde det vært noen millioner på kloden, så kunne det oppbrent av alt vi fant av kull og gass omtrent, uten å skape noen problemer. Så kanskje antallet betyr noe. Men det er sannheten at man vil gjerne at befolkningen på kloden opprettholder ulike kulturer, ulike språk, det er jo mye annet og tenksinte også. Men færre mennesker på kloden hadde gjort det veldig mye lettere å leve bærekraftig, og at alle likevel kunne ha stor materiell overflod. Ja. For det er jo ikke så vanskelig å begrense. Det er jo bare å kjøre Kinas ettbarnpolitikk over hele kloden. Boom, ferdig snakket. Helt greit. Altså, det har jo vært gjort beregning av hva slags tiltak i verden som er mest å si for å begrense utslippene. Og Kinas ettbarnspolitikk var, jeg husker ikke eksakt, men i hvert fall på topp 3-listen der. Det betyr noe, men det er jo, man kan ikke se på uproblematisk. Først så er det jo noe av det mest personlige som finnes, og veldig om man skal bare nå hvor mange og sånt. Og masse problemer og sånt, som at i mange samfunn er jo gutter foretrukken, så da får man enten aborte eller andre måter at man får vært bort jente på veldig måter. Så det er ganske mye negativt å føle mest. Men sånn er det jo i matindustrien, bare at det er det motsatt, for eksempel med høns. Der vil du jo bare ha høne, ikke hana. Så der sitter jo en japaner her i Norge og kikker inn i rumpa på alle nyklekka kyllinger, og alle guttene, de blir bare sendt rett ned i en sånn kompostkvern, mens alle jentekyllingene, de blir sendt ut i en sånn gård, sånn at de kan bli høne og legge egg for oss. Så vi kan jo gjøre sånn med mennesker også. Jeg tror Frank er helt med på en sånn løsning. Men han er kanskje litt mer kontroversiell enn Steffen. Ja, jeg er ikke så veldig glad i å begrense antall mennesker.
Det er fint om det skjer av naturlige årsaker, men det er ikke så veldig for aktivt begrenset. Ja. Equinor og oljen vår, Steffen, bør vi kutte ut det her med en gang? Legge ned oljeplattformene, gjør de om, kanskje vi kan gjøre de om til sånne fornøyelsesparker for rike, store escape rooms ute i Nordsjøen. Ja, kanskje gjør det helt i morgen, men det er jo fornuftig å tenke over at hvis vi klarer å håndtere klimaproblemet, så kommer vi til å bruke mye mindre olje og også gass etter hvert. Ja, da er ikke sikkert vi skal fortsette å sprøte inn så mye penger i det. Så må vi i hvert fall starte igjen at vi kan i hvert fall begynne med å bremse veksten, ikke utvinne de mest, de minst lønnsomme områdene, de som først ryker hvis oljeprisen og gassprisen går nedover. Ja. Så det er nok med risikoen vi tar da, at vi satser veldig tungt på det. Jeg tenker alle... Det er smart å spre seg litt mer og ikke det er alt for risiko, og heller ikke satt som mot vår egen politikk. Regjeringen ser på ene siden at vi skal oppfylle målene i Parisavtalen, den store internasjonale klimaavtalen. Og det innebærer, hvis man skal nå de målene, så innebærer det at nok så raskt blir mindre etterspørsel etter olje, og etter hvert også etter gass. Og så er en politikk som ikke helt matcher det, da. Så det er jo litt sånn at man tror det er komplisert, og man kan gjemme seg bak tallene, så, men det er egentlig litt dobbelt moralsk det der, eller tall med to tunge, at vi skal både nå målene, men fortsette akkurat som før med norsk olje og gass. Ja, fordi vi mener jo selv i Norge at vi ser på oss selv som ganske som klimavennlig, men liksom hvis vi tar med all olje- og gassutvinning, så kan vi umulig være noe sånn spesielt... Det argumentet for er jo at norsk olje og gass har veldig lav utslipp per enhet du vinner ut. Men det som er viktig er at det handler jo om når du vinner ut. De store utslippene kommer inn når du brenner den for å lage strøm eller få bilen til å gå fremover eller hva du bruker det til. Og jeg kommer det argumentet inn på det resten av verden som vi er. Hvis man ser liksom, den siste droppen olje burde være norsk for at vi laves utslipp. Ja, men da tror jeg Sødrabi sier at ja, men deres koster $25 for at du utvinner, våre koster kanskje $5. Jeg er sikker på at det er smart at dere skal gjøre det, ikke vi. Det er andre hensyn å ta, og det etiske. Er det rike nordmenn som skal få lov til å utvinne siste oljen, eller er det andre fattige land som skal få lov til å gjøre det? Så det er ganske mye mer det handler om, enn bare at vi er best, og vi er Norge er flink ute på plattformen, så har vi gjort mye for å få de utslippene i utvinningen. Men det får ikke ut utslippene som kommer når vi brenner olje og gassen, og det er hele poenget med. Men det er jo noe vår venn Mats, han har jo lest, han jobber jo i oljeindustrien, så han har en mulig agenda her, men han går nå og forkynner en bok som heter A Moral Case for Fossil Fuels, som er, det er en eller annen amerikansk filosof som har skrevet den boka, så jeg skjønner ikke helt hvorfor han stoler på en filosof som skal uttale seg om vitenskapelige ting, men... Er det, jeg tror premiss i denne boka, så vidt jeg har skjønt, er at det er helt innenfor å kjøre dieselbil og bensinbil, og det kommer ikke til å skje noe, og det er bare tull. Rett og slett at det ikke finnes klimaendring, eller det som egentlig er grunnlaget. Jeg tror de mener at det er større farer ved å slutte å bruke fossile brennstoff, for hvis du slutter, så vil det medføre så mye problemer for jorda, og så videre. Det vil være mange som lider. Ja, jeg kjenner ikke den boka, men de argumentene som ligner litt som jeg kjenner til er jo typisk at vi trenger kull og gass for å løfte verdens fattige ut til fattigdom, og vi trenger det for utvikling og sånt. Men det har det jo skjedd mye. Det, i veldig mange plasser i verden i dag så er det billigere å bygge solkraft enn kullkraft. Og det er ingen grunn til å velge kullkraft. Det er masse land som ikke har gått ut for strømforsyning. Ja, hvis du skal bygge kullkraftverk, så trenger du bygge svære linjer rundt omkring hele landet og forsyne alle sammen. Starte med solkraft, så kan hver landsby, hver gård starte for seg selv og få den strømmen de trenger. Så det er ganske mange fordeler med de nye fornybare løsningene i forhold til det gamle systemet. Ja. Andre argumenter jeg har hørt fra boka er at CO2 er mat for plantene, så det er bra. Bra for jordbruk og så videre. Er det et godt argument? Altså, det er jo riktig at det er mat for plantene, og at en del planter vokser bedre når det er mer CO2 i det. Fleste planter vokser bedre når det er mye CO2 i atmosfæren. Men så slår det tilbake den på andre måter da. Blir det varmere for mer ekstremvær, så blir det jo skadet på andre måter. Fleste planter har en temperaturgrense, hvor mye de trives innenfor, og du får hele økosystemet som havner i trøbbel for at det blir for varmt, eller blir for vått, eller for tørt. Så naturen blir jo skadet på andre måter. Og mye verre enn den lille gevinsten du har ved at det er litt mer CO2 i atmosfæren. Vi må få det tilbake, og vi skal gi denne boka. Vi skal bruke Patreon-penger på å gi denne boka, så vi får uttale den. Vi får komme med en review av den boka. Ja, stille boka først, ja. Tror du, Steffen, at menneskeheten eksisterer om 500 år?
Ja, det tror jeg. Ja. Det tror jeg egentlig. Vi er såpass, kan jeg si, motstandsdyktig. Samme hvor galt det går, så tror jeg at det er noen som overlever. Spørsmålet er hvor mange av oss er det, og hvor bra har vi det. Ja. Men jeg kjenner særlig tvil om at det finnes en menneskehet også om 500 år. Hvorfor er det så mange som er skeptisk til klimaforskning og mener at dere driver med fake news og er kjøpt og betalt av, hva han heter der i USA som står bak alt han er slemme? Al Gore, kanskje? Al Gore, han er jo korrupt, så bare det. Først jeg snakker om klima, så det er han som er den store der, da. Ja, det er jo så utrolig mange som er skeptisk. Vi har jo en fra vår by, Harstad, Per Willi. Han er jo uttalt klimaskeptiker. Hva kommer det av denne skeptisen? Hvorfor vil man ikke høre på eksperter? Altså, en viktig grunn er jo rett og slett, først det er komplisert, det er ikke noe du kan sitte og observere selv. Du kan kikke ut, er det vått eller tørt i dag, er det varmt eller kaldt? Ja, dritfin sommer i Oslo i fjor, det har vært masse snø i vinter, det er jo bare, jeg tror ikke på noe av det her. Så det er det ene at det er komplisert, du sitter og observerer det du ser rundt deg, så det er ikke sånn at du kan være sikker på at det er mønstrøm. Du må på en måte stole på at det er store globale analyser som er riktig, og vise at snittetemperaturen over hele kloden går opp, det er ikke alltid så enkelt. Også at det er jo ubehagelig tid over seg. Det betyr at okay, vi trenger på sikt uttynne mindre olje og gass, da tjener vi mindre penger, vi burde la diesel og bensinbil stå, vi burde egentlig fly mindre på ferie, vi burde spise mindre kjøtt. Det er ganske mange ubehagelige konsekvenser til innover seg. Så kombinerer det med at det er ubehagelig å ta innover seg hva det betyr, med at ja, men det er komplisert og vanskelig, er det egentlig så sikkert, så er det ganske lett å heller avføre problemet. Det er en ganske menneskelig reaksjon. Bør vi umiddelbart, jeg hørte en historie om Lars her, det var et av disse styrmøtene der jeg tror du hadde 3 eller 4 flybytter hver vei. Så basically så fløy du med 4 forskjellige fly for å komme deg dit, og 4 fly for å komme deg hjem igjen. Bør vi slutte å fly for fornøyelsens skyld umiddelbart, Steffen? Det hjelper. Du kan si det på den måten at å fly mindre, det hjelper. Men jeg skal ikke moralisere det. Jeg bor i Oslo og familie i Harstad. Det er ikke noe annet praktisk måte å komme hjem på enn å fly. Så jeg flyr jo. Skal hjem rett for påskentur blant annet. Så det kjente, ja, det hjelper. Men vi kommer ikke til å klare det. For det er på så mange som er avhengig av å fly. Det er viktig for mange. Mange har stor glede av det. Så vi må jo jobbe med hva man kan gjøre. Kan jeg få fly over på biologisk drivstoff, altså biodrivstoff. Ikke rett, sånn, rett rundt hjørnet, men elfly begynner å komme etter hvert. Er det ikke for lange distanser, så kan jo tog og andre muligheter være et alternativ. København, så går det båt fra Oslo. Kan man kjøre sånn klippekort? Jo, du får 2 flyreiser i året. Vær så god. Det er mer enn nok til... Man kan gjøre det, og vi har på en måte egentlig gjort det. For det at luftfarten i Europa er del av det europeiske kvotehandelssystemet. Men det er kjent på at det er på systemnivå, det er ikke på individuelt nivå. Men det betyr at det er tak for hvor mye vi samlet sett kan slippe ut. Så hvis noen tar ekstra flyreise, så er det noen et eller annet system som gjør noe mindre. Da må man putte litt mindre kull under kullkraftverk, eller man må lage litt mindre stål i et eller annet. Så det er et system på plass i dag som gjør det. Det er ikke strengt nok til at det har stor effekt, men det er faktisk ikke et system av den typen som er på plass allerede. Ja, jeg er jo sånn, ikke hver måned på sånne styremøtetur, men det er jo nesten å... Vi kunne jo tatt de møtene på Skype eller på et eller annet. Det blir jo ikke like bra, kanskje, men jeg vet ikke. Det er fordi du sitter i sånne styrer med sånne privilegierte gubbevelder som er vant til å vine og dine og møtes og ha en ramme rundt det. Ja. Altså, det er to grunn der det er mulig å kutte en del. Det er jo grenser for det. Det ene er at det fungerer dårlig med folk man ikke kjenner godt fra før av. Blir møtt, bygger tillit, så er det nok annet å være ansikt til ansikt. Men når først sånne relasjoner er etablert, man kjenner folk godt og sånt, så kan man jo utmerket godt drive ting over Skype. Jeg er jo forsker, jobber mye med forskere i USA, og de treffer jeg så godt som aldri. Det er nok, sikkert 200 Skype-møter for hver gang vi møtes fysisk. En tysker i Colorado jeg jobber med nå i Tankbom. I hvert fall over 12 år, nærmere 15 år, tror jeg. Han tror jeg ikke jeg har møtt på, ikke helt sikkert, rundt 5 år eller sånt nå, kanskje. Så det er ganske mye kjent når det er etablert. Jeg ser ikke det rett i starten. Vi kjenner folk bygger tillit, det er noe annet å møtes fysisk. Men når det er på plass, så er det ganske mye man da kan gjøre med teknologi på mail, på Skype, på andre kommunikasjonsplattformer.
Jeg, på Heggen husker jeg på 90-tallet var det en sånn miljødebatt med noen politiske partier om natur og ungdom og sånn. Det var snakk om ozonlaget var veldig inn på 90-tallet med å kutte ut sånne spraydeodoranter og sånne ting. Og da husker jeg det var en ung FPU-er i den debatten, det var ikke Per-Willy Amundsen denne gangen, som sa det er bedre med litt godlukt under armene enn et ozonlag langt der oppe. Skal jeg gå rundt og lukte? Skal du gå rundt og stinke i nærheten av meg for at vi skal ha et ozonlag? Fuck no, det var hans holdning. Det er jo en av de glade historiene som minnes da, er jo at det er et problem de er ferdig med å løse. Så at man fant ganske gode alternativer raskt, altså andre gasser som gjør det samme, som fortsatt sikrer at du får pumpa ut den sprayen med god lukta. Det er bedre å spraye seg under armen enn å rulle en sånn ball. Sånn at jeg ikke kan si reparert det enda, men utslippene raskt på vei nedover, det er planer på plass som sikrer at det skjer, så det er et av problemene som vi har klart å håndtere ganske godt. Det tok selvfølgelig en tid man kunne ønske seg, men det er ikke det på noen 10 års sikt nå, så kommer ozonlaget til å reparere seg selv, og det er på vei tilbake. Så ozonlaget har vært sykemeldt, men sykemeldingen er snart over, er det du sier. Det er snart tilbake i fullt arbeid. Ja, det kan jeg si. Jeg har ikke noen ferske tall i hodet, men det er i hvert fall en utvikling. Altså, utslippene har absolutt snudd. Det er klare planer for når land skal fase ut og slutte å bruke de gassene som bryter ned ozonlaget. Og der fant man egentlig gode teknologiske løsninger. Man finner at det er gassene som gjorde det samme uten å bryte ned ozonlaget. Det er jo en glad nyhet da, Lars. Det er noe annet enn vi hadde forrige uke. Det er ikke helt ferdig enda da, men det er helt klart snudd og helt klart på riktig vei da. Dessverre så har ikke alle fått med seg det her, denne nyheten, blant annet om Donald Trump brukte jo sprayboxer som eksempel, fordi han mente han fikk ikke det samme bra håret hvis han ikke brukte spraygreier, så han for jo på et av de møtene, han for rundt sånn her og spruta rundt, og så han nekta, han skulle faen meg ikke drive og liksom redde noe ozonlag for å skulle gå på bekostning av hårene, så... Ja, det ser du hva er mitt valg. Jeg bare fjerner alt håret, så trengte jeg ikke stemme av mitt valg. Ja. Ja. Men jeg tenker, USA, hvor stort problem har den blitt etter at Trump har tatt over? Tror du er det? Det er litt ironisk, men altså, amerikanske utslipp faller jo. Men det som skjer er at det handler ikke om politikk. Det er Trumps politikk som virker. Nå må du slutte, Steffen. Det er Trumps politikk som virker. Bare innrøm det. Eller det er samme under Obama også. Det ikke hjelp litt mer, det er faktisk litt mer riktig retning på nye biler og sånt. Men det store som du sa er jo at det kommer skifergass. Det er ganske skitten å utvinne og medførende miljøproblemer, men gass slipper mye mindre CO2 enn kull. Så når den kommer til markedet utkonkurrerer kullkraften, så går utslippene i USA. Det er noe av det viktigste som har skjedd der. Og, sånn at det er mye snudd, men på grunn av markedet, ikke med den politikken. Politikken er ikke alt positivt med Trump. Han prøver å stoppe en del av de gode tingene Obama har gjort, blant annet på sånn krav til hvor bensinjerde bilene skal være og sånt. Dette liker jeg at markedskreftene, det frie markedet, kapitalismen, har redusert miljøutslippene i USA. Ja, det kan det gjøre. Det problemet er at det ikke er innebygd retning. Noen ganger så trengtes det politikken for styrretninger, men noen ganger så trekk det riktig retning. Og kan det skje det samme nå med elbiler, solkraft, vindkraft? Blir det billigere med konkurransedyktig, så kommer det uansett uavhengig av politikken. Jeg synes du er alt for positiv, Steffen. Det er jo greit å avslutte. Klarer vi globale klimamål, så litt mer negativt. Jeg har hatt en foredrag for noe sånn, jeg tror det var aspiranter i utenriksdepartementet. Og så liksom fortelte jeg hvordan ting ser ut, liksom dette problemet, sånn går det med internasjonalt samarbeid, og det gikk ikke så veldig bra på det tidspunktet. Så det ble en slutt til en altså. Blir ikke bare deprimert av jobben din. Jeg tenkte, ok, nå må jeg passe på at når jeg snakker om dette, så må jeg passe på å fremme det positive også, at det ikke er alt som blir stadigvæk verre. Noen ting blir bedre. Det er fortsatt absolutt alvorlige problemer. Men man må se litt på at jeg tror fortsatt en menneskehet er om 500 år, og noen ting går i hvert fall i riktig. Ja. Men liksom, ja, det tok vi opp siste gang også. Det var vår venn Jens Arthur. Han mener at metangass som nå driver og skal dukke opp fra, jeg vet ikke hvor det er, myrene i Sibir eller hva enn det er. Da er vi fucked med en gang det begynner å skje. Er det ikke sinnssykt altså, mange ting som bare er sånn bombe, miljøbombe, som vi bare venter på skal dukke opp? Det er noe det vi kaller sånn tilbakekoblingsmekanisme. Altså, du starter, du får litt oppvarming, så begynner permafrosten i Sibir og friste. Smelter øynene, tiner.
Slept ut masse metan, som er en veldig sterk drivhusgass, mange ganger kraftigere enn en CO2 per tonn. Kjent å begynne å akselere, sant? Da får du enda mer oppvarming, smelter enda mer permafrost, kommer enda mer metan. Det er sånne tilbakekoblingsmekanismer som man er bekymret for. Så ja, det, vi får håpe at vi kjenner dem opp så mye allerede at det begynner å akselere og ta av seg selv, men det er en av tingene vi er bekymret for. Ja. Hvor varmt blir det da, eller hva vi tror skjer hvis metan bare begynner å akselerere? Og... Jeg kjenner nok sånn veldig nøyaktig tall på det, men det er jo som beskriver at vi det vi kommer opp i 4-5-6 grader i stedet for 2 grader vi helst holder oss under, så begynner det å bli ganske ubehagelig på kloden. Er det ingen fordeler med global oppvarming? Det er ingenting som blir bedre. Jo, noen plasser. Altså, det er jo for matproduksjon enkelt i sted. Men jeg trodde en stund at, sånn som i Norge, at varmere vær betyr at du kan produsere litt mer, får lengre vekst til sånn. Og du gjør det. Men så er det ikke dessverre fullt så enkelt, for du kan også få kjet og har edesøkvatt neste år så det tørker, og det går negativt ut over matproduksjonen. Så det er i hvert fall noen plasser noen ganger så vil det være fordeler, blant annet på matproduksjon. Men så er det ikke så ensartet at det er alltid positivt. Grunnen liksom, det høres ut som liksom, at nei, det blir varmt, varmere som negativt, blir kaldere som negativt, blir våtere som negativt, tørrere som negativt, høres ut som at hva enn som skjer som negativt. Og grunnen til det er jo at vi er tilpasset et bestemt klima. Vi er tilpasset et klima vi hadde ganske stabilt de siste 1000 årene. Og det er derfor det høres en ironisk ut at hva enn som skjer som negativt. Men poenget er at beveger oss bort fra det systemet vi kjenner i dag, så er det som regel noen negative konsekvenser, for vi er ikke lenger tilpasset det systemet. Ja, så er det jo hele... Alle dere som har tatt utdanning i 10 år innenfor disse systemene som vi kjenner, når det kommer nye systemer og overtar, så er det jo alltid bortkastet, så blir det jo arbeidsledig, for da må man utdanne seg innen det nye systemet. Ja, hvis du fikser klimaproblemet, så har jeg ikke noe å gjøre. Ja, nettopp. Jeg tror jeg skal være fornøyd hvis jeg klarer det, og jeg er ikke så veldig redd for at jeg blir arbeidsledig med det første. Jeg gjør det ikke sånn helt fantastisk. Jeg lar kona mi få det siste spørsmålet, fordi hun jobber i Romerike avfallsforedling med søpla. Jeg har vært på fabrikken der, veldig imponerende, den plasssorteringssamlebåndene de har der, og alt de gjør for miljø og klima der oppe. Og hennes statistikk, hennes tall viser at de verste til å kildesortere i samfunnet i dag, det er hvite menn over 40. Hvorfor er vi de verste til å kildesortere, alle vi tre? Ikke, ok da. Nei, altså noen kan lete svar på at vi vet fra mange undersøkelser at damer er mer miljøvennlig og mer miljøvennlig enn menn. Men at hvite og over 40, det er egentlig ikke vært borti før, så jeg er ikke helt sikker på, det er ikke noe godt svar på. Menn versus kvinne, det er greit nok svar på. Men over 40, ja, det er kanskje noe med at bevisstheten er større blant de som noen har ikke yngre enn oss. Ja. De som har i enda større grad enn oss vokst opp med det, er mer miljøvennlig. Det er kanskje noe der da. Ja. Min teori er at vi er jo blitt veldig... Det er jo så trygt og godt i samfunnet, så vi som maskuline jegere er blitt så domesticated at vi trenger sånne små utløp der vi kan være opprørere av individer, så bare, fuck it, den Nugati-boksen, den slenger jeg rett opp i restavfallet, ikke i plast i dag. Ha! Jeg er min egen herre. Det er crazy, ja. Tenk deg. Nå kan vi spille litt musikk. Ja, da har vi vært gjennom dommedag og fremtidsteknologi, og nå også klima. Lars, er du optimist eller pessimist med tanke på fremtiden? Jeg blir jo mer optimist med Steffen som gjest enn de foregående, hvor vi fokuserte på jordens ende og litt sånn, tenke 5000 år i fremtiden. Men ja, jeg tror ikke folk tar helt innover seg klimaproblemer, så jeg synes vi skal bare være litt mer doom and gloom. Jeg synes vi må svartmale konstant, 100% hele tiden. Det er min taktikk. Ja, jeg er så vidt enig i det. Men i hvert fall nå skal vi ta en liten pause fra doom and gloom, for nå har vi en anbefalingsspalte. Det er noe vi har hver uke for å anbefale noe annet enn dataspill, som kan gi deg litt glede og gi deg noe godt og fint og artig i hverdagen. Det kan være alt fra film, spill, litteratur, mat, en handling, teater, og så videre.
Og Lars, du har tatt en reprise på vår forrige ukes gjest sin anbefaling. Mm. Du plukket opp den anbefalingen og er blitt frelst. Jeg er nå, Frank anbefalte Cradle-serien av Will White, og jeg er nå på å lese bok 1, og jeg har lest bok 2, og nå er det sånn halvveis i bok 3, de er ikke så veldig lang. Hvis en kjapp sånn reprise på hva Frank sa, det er noe sånn her, det heter vel Wuxia, det er sånn her sword and sorcery greier i Kina, inspirert. Folk er sånne martial artists, alle kan karate, for å si det sånn. Det er satt i sånn her feudaltid, det er mye monster, mye ting, men den serien har også en slags sånn science fiction bakteppe som er litt sånn interessant. Og ja, jeg er veldig, veldig imponert. Dotte ned i hullet der, jeg skjønner godt hvorfor Frank liksom nå prøver å finne mer av sånne her vuxia litteratur. Jeg tipper det meste er mye drit. Jeg prøvde å se noen sånn kinesiske tv-serier, det er jo bare som å se Power Rangers, og det er helt forferdelig. Men i bokform, det, der tror jeg det funker ganske bra. Så det er masse ulike verdener, det er masse kule karakterer. Minner meg litt om de her Tracy Wiseman og Hicks, var det de het, de der som skrev de her... Ja, det var Dragonlance og The Dark Sword, og de der gamle bøkene der. Dungeons & Dragons baserte. Litt sånn Pulp Fiction-aktig. Mye humor, mye dramatikk, og veldig mye sånne gode skildringer. Sånn cheesy fighting og litt sånt. Men her er det liksom tatt til Kina, og liksom mye rar kultur og greier. Ja. Så det anbefales. Cradle-serien, dritbra. Cradle-serien, vi skal holde oss i Asia med min anbefaling, fordi jeg snublet over, jeg har jo også investert i ny TV nylig, så nå har jeg jo blitt TV-slave, sluttet å spille spill, og plutselig ser jeg filmer og TV-serier og nyter den nye skjermen min. Og der snublet over når jeg bladde gjennom iTunes og nytt og interessant, en film som heter One Cut of the Dead, en japansk skrekkfilm fra 2017, som jeg ikke hadde hørt om før, og så leste jeg litt om det, så ok, jeg har fått superbra kritikk, sånn festivalfavoritt, så jeg kjøpte den for 99 og så den. Herregud for en artig zombiefilm, for en charmerende, sprudlende, altså det er en film med sånn uvante lag med dybde i, som du oppdager etter hvert, som jeg kan ikke røpe det, for det er mye bedre å gå inn blind når du ser den filmen. Men hele premissen er liksom at de skal lage en zombiefilm i ett take, og det er ganske imponerende hva de har fått til der. Det er liksom ingen klipp eller noe som helst. Så jeg var litt skeptisk først, for de så litt sånn dodgy ut. Når du har sånn ny og fin TV, så vil du at alle filmer skal være i 4K og HDR og sånn. Men det glemte jeg veldig fort når jeg så den, for dette her er et... Jeg tror det ble laget med et budsjett på 230.000 kroner eller noe sånt på 8 dager med bare amatørskuespillere. Det er George Romero-aktig, det er for sånn vibba fra Clerks og sånne ting, altså de der lavbudsjett indie-filmerne som bare blir lagt merke til fordi de skiller seg helt ut. Jeg har hørt noe om det, det er sånn veldig sånn kult klassiker på den der. Så, sjekk den ut, den er på iTunes nå, sikkert på andre kjøpetjenester også. 99 kroner er den velverd. One Cut of the Dead heter den japanske splatter zombie horror-komedie. Steffen, har du noe kult på lager til oss? Ja, Steffen anbefaler kildesortering. Det er det morsomste du kan gjøre. Nei, jeg måtte tenke litt om. Jeg regner med at de som følger dere har ganske god sikt over hva som er nytt og kult ute på Netflix og overalt ellers. Så jeg måtte tenke jo ikke hva annet kan jeg finne på, da. Noe de kanskje ikke har fanget opp. Så en av mine favoritter, vi snakker i bøker her, Bernard Cornwell, da. En engelsk forfatter som skriver det som kalles historical fiction. Altså utgangspunkt i... faktisk historie, men spinn historie da, som er kanskje et litt mer interessant enn det som faktisk har skjedd. Rundt konger som har levd faktiske slag som funnet sted, men legger inn noen nye elementer. Han har gjort mye forskjellige. Blant annet Sharp-serien om fra det satt engelsk militære på 1800-tallet. Men favoritt der er jo bøken om Uhtred. Den blanding mellom vikinge og engelsk kriger som mot vikingene i det Kong Alfred forsøker å danne det som blir England etter hvert. Det finnes som
to sesonger nå, Last Kingdom, ute på Netflix. Men det bøkene anbefaler. De gir det mye mer enn det serien gjør. Selv om den også er helt fin, så det er mye morsomt i bøkene. Altså. Last Kingdom, er det den serien, er ikke det norsk skuespiller, men det er han Jeppe Beck? Nei, jeg har hørt noe om det. Jeg husker ikke. Det er jo vår tidligere Lolbua-gjest er vel med i den serien. Han har vært gjest her, da. Men det er sånn, jeg har lest noe, Robert Harris har lest, han har en bok som heter Fatherland, som handler om hvis Hitler vant krigen, basically, som foregår på 60-tallet, der naziriket fortsatt eksisterer, men Hitler ligger for døden, og det er detektivmysterium og sånn. Det er veldig fascinerende, sånne bøker som vrir litt på historien. Altså, det er fortsatt gjenkjennbart, men de tenker seg, what if? Ja, det finnes en ganske lignende variant som jeg tror det heter London Smog eller noe sånt, der nazistene vant krigen, og Churchill fortsatte motstanden i en slags undergrunnsbevegelse. Ja. Det samme konsept den er satt i England på 1950-tallet, tror jeg. Ja, den har jeg lest, den har jeg lest. Den er god, den også. Skal vi se, hva heter han forfatteren igjen, sa du? Bernard Cornwell. Cornwell, ja. Og The Saxon Stories, er det det du har lest? Det er riktig, jeg husker ikke serien sitt navn, ja, det er riktig. Ja. Okay. Bernard Cornwell, The Saxophone Stories, One Cut of the Dead og Cradle-serien fra han, hva var det, Phil Fish? Will White. Will White, ikke Will Wright som lagde SimCity, men Will White. Da har vi tre solide anbefalinger som du kan stå og lese eller se på mens du kildesorterer eller sykler til jobb. Ikke les mens du sykler, da blir det lydbok i så fall. Nå er det musikk. Siste spalte, endelig lytterspalte. Det var veldig klima- og miljøengasjement blant lytterne, det må jeg si, Lars. Her var det veldig mange som skrøyte over hvor mye de gjorde for miljøet. Det hadde jeg ikke helt forventet. Ja, det var mange som tok med. Jeg tok ikke med alt det. Jeg tok med litt sånn spørsmål. Det har vært mange som gjør mye bra, da. Mange som kjører masse, mange som kjører elbil. Det er veldig artig å se, da. Og jeg tok heller med de som var litt sånn, holdt på å gi opp, og de som er litt deprimert, og de som har konkrete spørsmål. Så jeg fokuserte stort sett på det. Vi begynner med vår venn Mats, som lurer på om atomkraft har fått et ufortjent dårlig rykte. Bør vi mose på med litt atomkraft? Det er jo et vanskelig spørsmål, da, fordi at det er pluss og minus en spørsmål å legge vekt på. Det er utslippsfritt, det er ingen CO2-utslipp, det er bra, men så er det ganske stort avfallsproblem og sikkerhetsproblem. Atomavfallet må håndteres på et eller annet vis, men det er egentlig ikke funnet noen virkelig gode løsninger på det. Så det er et spørsmål om atom da, hva anser du som det minste. Ja, ok. Men hvis vi antar at vi har solid forsvar, vi setter soldater rundt og skytte, vet ikke. Da er det bare tut og kjør. Mos på med atomkraft. Ternekast 6. Det er jo flere som har blitt endret mening over tiden. At man før var bekymret for atomkraft, fant ut at klimaproblemet er verre, så da er det bedre å kjøre med atomkraft. Men det er ganske sånn splittende spørsmål. De fleste ganske delt der på hva som er det beste valget av det. Altså, det hadde ikke hjulpet så mye med soldater borte i Japan der, når den der flodbølgen kom, Lars. Jo. Det er jo at Godzilla kommer, det hører med der nede. Alle får ha atomkraft, ikke Japan, tror jeg er en god løsning akkurat der. Rune Forberg har også kommet med spørsmål. Hvem kommer til å bli hardest rammet av klimaendring av Harstad og Oslo? Det er ikke lett å si. Jeg vil jo egentlig trodde Harstad. Det handler jo om økonomien, at Oslo er mer avhengig av utdanning, finanssektor, offentlig administrasjon og sånt. Harstad litt tettere på primærnæringen, på olje og gass også, men sant, jordbruk, skogbruk, fiske ikke minst. Så sier Harstad at du er avhengig av de næringslivet som direkte rammer klimaendringen, så vil det nok sagt at Harstad rammes verre enn Oslo. God damn it! Ja vel. Siste gang du får være gjest, skal vi se. En som kaller seg Salmon Forest, det må jo være en miljømann. Hva er den beste måten å overbevise en person som benekter at global oppvarming er menneskeskapt? Ufta, det høres vanskelig ut. Altså, det er ikke lett.
ofte tenker jeg at det er noen som ikke er nødt til å overbevise. Samtidig er det noe viktig å ta debattene for at det står noen rundt å høre på som kanskje lar seg overbevise. Men en del ting er at det er kjent, du kan snakke om tatt statistikken på temperaturen, hva som skjedde, alt mulig sånt. Men jeg tror noe av det enkleste fysisk viser det man kaller energibalansen. Det er en balanse som går opp mellom hvor mye energi som kommer inn, fra, primært fra sola da, og hva som går ut igjen. Og det eneste støkken får du ikke gå opp uten at vi har tilført noe til atmosfæren som holder litt energi. Det er en ganske stor grunnleggende ting som ikke er så kompleks for oss alt. Okay, det er ganske noe å skaffe alle detaljene, men prinsippet er ikke så vanskelig. Og den balansen går ikke opp uten at du legger inn en skattig klima. Er ikke det en metode, for eksempel han kjører et dieselbil og bare nei, det er ikke noe, CO2 gjør ingen skade. Hvis du sier, ja, sitt i bilen, og så tar du en slange fra eksosrøret inn vinduet, og så sier du, nå sitter du her, 2 timer, så skal vi diskutere det videre. Ja, kanskje litt mer karbonmonoksid som tar knekket på, men ja. du klarer ikke å leve med for mye CO2 heller, rett og slett. Det er ikke stor for seg selv som er farlig, men mangel på oksygen da. Ja. Ja, men det, hvis han først er klimafornekter, så skjønner han jo ikke at det er mangel på oksygen som er problemet. Nei, altså, de er ofte veldig enkle løsninger de er ute etter. Han godtar det målet da. Eller avtalen. Ja, vi får håpe det. Han sier han lurer på om du kan få klarhet i hvor det globalt sett vil være mest å hente med tanke på klima. Industri, olje, gass, transport eller noe annet? Mest å hente i form av hvem som kommer best ut av det, eller hva er slags? Jeg tipper det har med hvor vi kan få ned klimautslippene. Hvor er det mest? Altså, Norge er forskjellig fra resten av verden. Så i resten av verden så er det mye kraftsektorindustri. Altså får kraftsektoren over fra kull, helst over på det som er helt utslippsfritt, sånn som vindkraft og solkraft. Og mye også industri. Det går mye blant annet i resten av verden til å sette oppvarming. Brenne olje for å varme opp bygningen. Det gjør vi jo ikke i Norge noe særlig grad lenger. Så har vi hentet Norges annerledes, fordi at vi har jo den rene vannkraften, sånn at kraftproduksjonen er ren, oppvarming er stort sett ganske rent, mest strøm. Og så er det jo olje- og gassutvinninger og transport, som er to av de største som gjenstår. Ja. Da vet vi det. Jukato, har du lyst til å stille noe? Ja, jeg stilte jo akkurat spørsmålet til Sian, men jeg kan stille Magnus sitt også, for Magnus lurer på, han går og lurer på å kjøpe seg et hus ved vannkanten, men huset vi er såpass nær å se vannet stige, er det dumt, burde han selge og bygge på et tomt litt opp i høyden i stedet? Jeg spørs korrekt over hvordan vi snakker da, men altså det man ser jo at, ok, han nå er stig nok, minst en halv meter, med ganske betydelig usikkerhet oppover. Det kan bli mye mer enn det i løpet av århundre. Ja. Og det høres kanskje ikke så dramatisk ut, men hvis du tar en halv meter, og så plusser du på en litt sterkere stormflå, så kommer du et godt stykke høyere opp enn du gjør i dag. Men siden vi har en 100 meter zone i Norge, så er det mest langt nok unna vannkanten i ganske god stund. Men er det helt med de fjærsteinene, så er det kanskje litt grunn til å være bekymret for at en dag så slår bølgen inn i veggene dine. Sånn at alle de små sommerhusene ute på Nesodden, de som ligger helt nede på sånne kajer, når de begynner å stupe i pris, da vet du at nå er det like før vannet stiger, for da har de rikingene skjønt. Jeg tror ikke det hadde satt pengene mine, altså. Det er litt vel der på vannkanten, kanskje. Skal vi se, Anders har et spørsmål som jeg tror er litt sånn flere som mener. Nei, nå sparte du den dritlange neste spørsmålet til meg. Det der timet du perfekt. Anders lurer på, ja, nå kommer vi til de som er litt negative da. Vi har to negative folk igjen. Han lurer på om man som menigmann egentlig kan påvirke utviklingen ved å gjøre tiltak på hjemmefronten. Må ikke en endring av kurs komme ovenfra og ned? Hjelper vel lite om man resirkulerer hjemme hvis ikke miljøverstingene i forskjellige industrier tar seg sammen? Og det tror jeg liksom der det står hos veldig mange. De ser liksom ikke noe. Ja, det er mange som tenker det, og det er jo en ganske naturlig ting å tenke. Men det jeg tenker, det er jo ting enig at du må tenke på, okay, hva vil jeg selv stå for? Skal jeg være en del av problemet, eller skal jeg i større grad være en del av løsningen? Litt mer sånn personlig etisk spørsmål. Men så synes jeg også det er viktig å gjøre det til et politisk spørsmål, som man ser det må systemendring til. Etter over 30 år med miljøspørsmål på agenda, så er det ikke noe at vi har klart å endre oss nok. Så vi ser jo at frivillig indre handling, det blir ikke nok. Du må også ha at systemet endrer seg, at industrien, olje- og gassnæringen, transportsektoren legges om. Så det er mye positivt, og overhovedet ingenting galt i folk som gjør egne ting. Slutt å fly, bytte til elbil, alt sammen, det hjelper. Det hjelper også markedet ved at man får spørsmål etter det som er klimavennlig.
men jeg tror ikke man kommer helt i mål noen gang uten at du også har den store systemendringen. Så jeg vil jo sagt gjøre begge deler. Vil du si at globaliseringen og sånn overall har vært negativt for klimaet? Slå litt begge veier da, altså det har jo stimulert økonomisk vekst henger veldig tett sammen med utslipp. Ser man av en statistisk korrelasjon så er den godt over 0,9. Altså, ja, det er jo sånne gigantiske båter som frakter konteiner over hele verden og alt mulig. Så det er, men så er det også ganske tett koblet til teknologisk utvikling da, sånn, konkurransen mellom land og åpnere markeder. Og det ser mer om nå at fordi politikken ikke helt har lykkes med å få ned utslippene, så er jo flere og flere som stoler på at teknologien skal klare det. Ja. Du nevnte Tesla ut innom vindkraft, solkraft, batterier. Det kommer mye teknologi fra markedet nå som kan hjelpe oss å få ned utslippene. Så det har nok så langt helt klart i seg skal bidra til økt utslipp. Det har vært negativt på den måten, men så ser vi også potensialet nå ved at en mer åpen global økonomi kan gi oss teknologien vi trenger for å redusere problemet. Trump har litt rett, du sier, i at globaliseringen er ond. Ja, det gjør større vekst. Det står begge veier. Vi har masse billige varer fra Kina, som er fint for alle sine brukere. Men det er også noen fabrikkarbeidere rundt omkring i Norge og Europa som møter jobben, fordi at den blir flyttet til Kina i produksjonen. Ja, ja. Det slår begge veier. Det gjør det. Nå er det siste spørsmål. En skolestil fra Norvegikus Delirius som bor i Frankrike. Og i Frankrike så er resirkulering og kildesortering er jo en vits. Det er private grupper som tar seg av alt avfall. Så det er basically Sopranos og mafian som ikke er interessert i å putte noen penger inn i å gjøre avfallshåndtering bedre. Han sier at han har gjort sitt beste, har laget til og med egen kompost, men så ser han på at alle store land og bedrifter gir fullt faen de som forurenser mest, og da ja, han sier det er ganske sjovinistisk å tro at det er vi som redder planeten, vi prøver egentlig bare å redde oss selv, og jeg tror det er skipet har seilt, så han lever livet sitt som han vil og gir faen som alle andre her nede. Tror du ikke på den teorien om at alle måneder drar, verden er på tur rett til helvete, om 400-500 år finnes det ikke et menneske igjen, og naturen kommer til å ta igjen alt vi har ødelagt, moder jord har vært der lenger enn oss alle, og kommer til å være igjen lenge etter oss, og det kommer til å være et annet liv som overlever, men ikke homo sapiens. Og en siste ting, sier han, i Norge er vi heldige, elbilene går på vind, bølge, vannkraft, men særlig i Frankrike så er det kull, gass og atomkraft som skaffer strømmen til elbilene. Så han er ikke sikker på hva som er verst, bensin eller elektriske biler i Frankrike. Jeg kan ta det enkle. Frankrike har veldig mye atomkraft, som betyr at kjører elbiler så slipper den egentlig ut ganske lite. Fordi det er ikke det 78% atomkraft eller noe sånt i Frankrike. Som ikke er mer utslipp. Så det hadde vært verre hvis det var i Polen eller noe sånt, da hadde det stort sett bare kullkraft. Ellers så var det egentlig litt av det samme spørsmålet som det med at hjelpen å gjøre noe selv, og der blir det samme svar. Det hjelper, men det hjelper lite, og vi kommer ikke mål uten at den også har de svære systemene. Er det ikke et paradoks at Parisavtalen fra Frankrike, og her er den tilstandsrapport fra Frankrike, burde ikke Frankrike være et foregangsland siden avtalen er oppkalt etter deres hovedstad? De prøvde jo. Det som skapte de svære gateprotestene i Frankrike, de gule vestene, var jo dette forsøk på å øke avgiften på bensin og diesel. Ja, det ble ikke så godt mottatt. Nei, det ble ikke direkte godt mottatt, for folk opplevde jo at de hadde fått dårligere råd, ting ble dyrere, og så skulle regjeringen i tillegg komme og gjøre noe enda dyrere. Det ble ikke særlig godt tatt imot, nei. Hvilken avtale er best? Parisavtalen eller Osloavtalen? Ja, nå er det ikke blitt full fred mellom Israel og Palestina enda. Det har ikke det. De fungerer like dårlig begge to, tror jeg vi kan fastslå. Ja, 92-93, gått 25 år eller noe sånt. Ja, for eksempel at de må få litt mer tid på seg da. Det har ikke hatt så stor effekt så langt, men det var sånn 2015, det er ikke så mange år siden. Så jeg tror vi skal gi den litt mer tid. Den skal få muligheten til å slå opp det. Ja. Vår forrige gjest har ment at det var for mange positive ledere i verden. Han mente at folk skulle være mer negative. Er vi for positivt generelt i samfunnet til at vi klarer å liksom ta innover oss? Jo, altså, det kan jo bli litt for naivt en gang, da. Det er ikke sant at det er alltid 5 minutter igjen til midnatt, altså at det går galt. Vi er alltid til snarere lenger at jo da, så lenge vi løper 10 år og klarer å få ny flere, så går dette bra. Og det sa vi også for 30 år siden. Det er et poeng der med at vi skal ikke være naive heller da. Samtidig så vet vi også at å bare kjøre på med dommedags profetier og Da får du sånn som da får du apati, da tuner folk ut. Det fungerer ikke det heller, så
Det er det våre to siste bidragsytere, Anders og Norvegicus. Det hørtes ut som de hadde lest litt for mye negative ting. Men, ja. Hvis vi skal komme med et råd til våre lyttere, hvis de skal gjøre noe fornuftig, hva vil du at alle skal gjøre som skal hjelpe oss til en bedre fremtid? Er det å ringe Erna og be å skjerpe seg, eller er det å... Ja, det, egentlig, det blir mest på den linjen da. Jeg har vært innom dette det her med som skal man handle privat, som igjen, det er positivt, det hjelper, men det kan være litt hjelp helt nok, så vil jeg gått mer på å gjøre det politisk. Den enkle saken er å si, stemme på et miljøvennlig parti, hva mener det er. Men det er også andre mer direkte aksjonssaker, gå inn og demonstrasjonstog, skrive et leserbrev, kontakte en politiker. Jeg har selv tro på at summer av det fører frem. Eller opprette en sånn innsamlingsaksjon til bursdagen din på Facebook, som går til noen miljøorganisasjon. Så lenge vi ser et godt formål, ja. Ja. Jeg tror det, budskapet er at det blir LAN som skal redde verden. Det er det jeg leser mellom linjene her, så der får vi stole på det da. Vi får stemme på de vi tror kan redde verden. Ja. Vi får starte Lolbua-partiet, der har jeg mer tro på det da. Der tror jeg vi skal få til ganske mye. Er du med som miljøvernminister? Miljøvernminister Steffen i Lolbua-partiet. Mm. Hvis du skal få en posisjon, så er jeg med, ja. Veldig bra. Det er vi burde sette opp vår egen regjering utover. Det kan vi vente med til det nærmer seg valg. Men det er en god idé. Mm. Det kan vi velge inn. Vi må jo få plass til Per Willi et eller annet sted da. Hvor gjør han minst skade? Satt opp deres alternativ regjering. Jeg tror han kan få være sånn kulturminister. Nei, takk. Kulturen er viktig. Etter miljø så er det kultur som er det viktigste vi har. Miljø og kultur. Det må gjøre deres felt. Ja, absolutt. Spill, film, alt det er jo ligge under kultur, det. Ja. Da har vi hatt en trilogi, vi er ferdige. Det er første gang vi har hatt liksom så mye tema, tre episoder på rad. Ja, det ble en heavy session før vi kan gi det ut som en sånn super podcast for de som vil bli deprimert. Litt optimistisk på slutten da. Jeg må si, Steffen, du bringer inn litt lys i mørket som vi har skapt. Jeg måtte ta meg sammen etter å bli deprimert hver gang jeg snakket. Ja, vet du. Men neste uke, altså for de observager, så lurer de på hvor i all verden episode 250. Den eksisterer ikke enda, fordi vi sparer den til noe spesielt. Vi kan ikke helt si hva det er enda, men neste episode vil du få mer detaljer der. Men jeg og Lars planlegger en jubileumsepisode der. Så det er egentlig bare å glede seg til. Den kommer nok nærmere påsketider, vil jeg tippe. Ja, ja. Gjør det. Og så må dere huske å gå til vår Patreon-side hvis dere ikke har gjort det. Dere kan få, jeg tror det er blitt annet hver uke nå, brev fra Jon Cato. Ja, akkurat nå er det annet hver uke. Nå er det litt mye brand på jobb. Det er brand på jobb. Dere skal ut spill. Og dere som vil høre gamle episoder kan gå på lolbua.no. Skriv gjerne en kul review på iTunes. Finn oss på SoundCloud. Finn oss våre to grupper på Facebook. Og hvis de vil følge Steffen, hvor skal de gjøre det henne? Altså, Twitter er kanskje mest aktiv da. Skalbekken. S-Kalbekken. Ok. Gjør bare husk å skrive det feil, for at jeg hadde en forfølge en gang som, det er en Kalbekk det kommer fra. Men jeg skrev med dobbelt L. Kalbekken. Dobbelt L. Kult. S-Kalbekken på Twitter. Altså, husk at Lolbua er 100% klima- og miljøvennlig. Vi er kun digital, ingen fysisk distribusjon overhodet. Det er bra. Da takker vi for oss for denne gangen. Takk for følget. Vi lover muntrere episoder og temaer fremover. Dette var det tre episoder om fremtiden. Vi er beredt. Ha det bra. Ha det bra. Nice. Takk til alle som har fulgt oss live. Oh yeah. Boysemann har vært veldig aktiv, det er bra. Toget, ja, tog. Ja, farsken, han ville at vi skulle snakke om nusser. Vet ikke om det er noe... Ja, det bryr ikke du da, om det er oppe i Finnmark. Jeg skal ikke bry om det, men det er ikke så mye direkte å gjøre med klima. Nei, det har ikke så mye med klima å gjøre, det har du helt rett i. Jupp-dup. Og så sier han også at vi må starte med, gjøre sånn som Michael Jackson, starte med The Man in the Mirror. Så det. Har lyst til å ha deler av denne podcasten i klasserommet. Veldig gode diskusjoner her nå. Ok, oi, oi, oi. Takk for det.
Det, ja. Glemte vi å banne og nevne Hitler og sånt her, så nå begynner vi å bli for stuerein. Vi må jo være litt mer kontroversiell. Ja vel. Nei, men bra, Steffen. Tusen takk for at du joiner. Vi må, jeg tror vi må tilkalle deg tilbake på, ja, når du ser. Ja, jeg er der. Vi begynner bare å... Det her iPhone-høytelefonen er ikke så veldig behagelig. Det er jo klør litt her. Det er litt vanskelig å sitte. Ja, ja, ja. Nei, men jeg må skaffe noe skikkelig utstyr til neste gang. Ja, absolutt. Nei, men bra. Skal vi slenge på, folkens? Så gjør vi noe annet. Ja, da avslutter jeg sendingen nå. Ha det til alle som ser på...